jeg kom helt hit. Så her blir det litt sånn gjennomgang av pensum i ganske høyt tempo. Vi skal se litt på netthandel, fysiske varer. Og det er klart at det som skiller fysiske fra symbolske, er at hvis vi kjøper symbolske ting, musikk, video som streames, kart som lastes ned, så er vi 100% i en elektronisk verden. Så vi kan handle uberørt av menneskehånd. Det gir selvfølgelig stor effektivitet. Men skal vi kjøpe sko eller klær eller datamaskiner eller kamera fra nettet, så er det fysiske produkter vi snakker om. Og da er det selvfølgelig bare en del av tjenestene som kan gå på nett. Så det skal vi se litt på. Nå er jo ikke nettsalg noe nytt. Som vi snakket om sist, så har vi hatt det her fra 1800-tallet, slutten av 1800-tallet, og frem til i dag. Men da måtte jo alt gå fysisk, også den symbolske delen. Så det var å handle fra kataloger, kjoler eller våpen. Du var bare å krysse av, sende inn bestillingsskjemaet, og så utnyttet man det, at man hadde et landsomfattende jernbanenett, spesielt i USA, postkontoret overalt, som man sendte med post og jernbane, og det fungerte jo rimelig bra. Ideen var jo selvfølgelig at folk fikk mye større vareutvalg på nett enn det de hadde i de fysiske butikkene. Fordelen med nett er åpenbart at vi kan, den salgssiden kan gjøres veldig effektivt. Vi kan presentere all verdens informasjon. Altså, Finn er jo eksempel på det. Når vi kan legge inn gratis annonser med bilder og tekst og dokumenter, det er fordi det koster så lite å håndtere det. Finn taper 40 millioner kroner på å gjøre det gratis, men de nytter det fordi at konkurrentene deres er gratis. De er redde for Facebook. Fordelen på nett, i motsetning til katalog, her må prisen fastsettes på forhånd. Og et problem du får selvfølgelig er at når katalogen trykkes god tid i forveien, så kan du risikere at du går tom for en eller annen artikkel. Så tipper disse folkene her måtte ha muligheter hele tiden til å få nytt vareutvalg. Så de kunne ikke, de satset på produkter der det var mulig å få tak i nytt vareutvalg. For det er selvfølgelig veldig irriterende hvis du fyller ut masse bestillingslapper, og så får du ikke de varene du har bestilt. Nå trenger jeg ikke gå tilbake til 1894 og finne eksempler på det. Jeg skulle nettopp bestille en bonusreise med SAS. Så får jeg, vi snakker om dårlig brukergrensesnitt, beklager at jeg må bruke SAS. Men jeg får en masse forskjellige fly her, Molde Bergen. Og her står det at det står 5000, jeg kan bruke 5000 poeng eller 10000 poeng, sant, for reise på pluss eller go. Vel, så finner jeg en fin fly her, trykker på den, og så får jeg beskjed, nei, ikke plass på det flyet. Og så av den listen er det kanskje bare to fly som det er plass på, og så endelig finner jeg fly her. Det er ikke det jeg helst vil ta, men det er greit nok. Og så skal jeg reise hjem igjen, og så blir det samme tullet her, lang liste, velger den. Nei, den er ikke det plass på, og for sikkerhets skyld så sletter de den også. Det er sånne stigespill, sant, at du skal spille til sånne, at du kravler deg opp fra terningkast til terningkast opp en stige, og så ned en sånn slange så du tilbake til start. Jeg tror jeg var på med det her 10 ganger før jeg ga opp og bestilte en vanlig billett. Det var kanskje det som var meningen da. Men det som er fine er når jeg har SAS Facebook, så når jeg blir irritert, så kan jeg gå inn på Facebook, og så kan jeg legge inn en skittig melding om at det ikke fungerer. Det kan hende det var en teknisk feil, men det høres veldig rart ut. Så de tilbyr på en måte alternativer som ikke er der i virkeligheten. Så, men vi kan gi dynamisk informasjon, vi kan oppdatere pris, og så ser vi at vi selger veldig mye mer av det produktet enn vi trodde, så kan vi øke prisen. Eller vi kan tidlig bestille nytt, og selvfølgelig i det øyeblikket at vi er utsolgt, så fjerner vi artikkel fra varelageret vårt. Det kan du gjøre på nett, kan du ikke gjøre en fysisk katalog. Så har du selvfølgelig helt automatisk ordremottak, og du har automatisk betalingstjeneste via kreditkort, og du kan også ha elektronisk reklame som kobler til din nettside. Så her gjøres alt automatisk,
inntil lager får beskjed, pakk disse tingene inn i en eske og send det til den personen. Fordelen, større vareutvalg, bedre enn i den lokale butikken. Det, spesielt så tror jeg nettbutikken er god på å ha alle størrelser hvis de begynner å tenke på farger og tykkelser og lengder og bredder, så kan de ha et veldig godt utvalg. Og det er ofte litt irriterende når du er inn i en sportsbutikk, og så finner du endelig ut at nå skal du ha dette produktet her, og så er large for stor, og så har ikke de medium. Det er lettere å sammenligne priser på nett, for du kan ha flere nettbutikker åpne samtidig, men det vet de selvfølgelig, så du ender jo opp da med ganske sammenlignbare priser. Altså, det som ofte skjer er at det ene stedet er litt billigere, men de legger til mer frakt, så i praksis så må de operere omtrent i samme prisbilde. Du kan få så mye informasjon om produktet du vil, og lavere kostnader butikk, ja, fordi at du trenger ikke fine lokaler, du trenger ikke den typen betjening, du har store varelager, og de kan også automatiseres i dag. Så plukkingen av artikler, sånn som på Amazon, skjer jo i stor grad automatisk. Så det som er fysisk er jo egentlig nesten bare selve forsendelsen. Men en ulempe med nettbutikk, du kan ikke ta med produktet. Det er jo fordelen butikk, du kan ta det med og ta det på med en gang du kommer hjem. Du kan bruke det fra første stund av. På nettet må du vente med å få det her i posten. Og produktet må transporteres. Og det er klart at mange produkter egner seg egentlig ikke for transport. Transporten blir dyr. Stort problem. Med vanlige butikker så ordner vi det selv. Vi går og henter produktet i butikken. På nettet så må de sende det til oss. Ikke nødvendigvis til døren vår. I USA har de mye sånn pick-up, sant? Altså de har sånn pick-up-senter langs motorveien, så kan du kjøre inn med sånn pick-up-senter og hente varene dine der. Det er også automater der du kan hente varene dine i, eller butikker der du kan hente varene. Så de er mye flinkere på dette her med distribusjon, men de har hatt postordet mye lenger enn oss. I Norge må vi bruke postverk, og postverk i Norge er meget dyrt. Vi kan selvfølgelig bruke konkurrentene, men de er også ganske dyre. Så problemet i Norge er at frakten er en høy kostnad. Det må pakkes og sendes, og det kan være kostbart, men selvfølgelig veldig avhengig av hvilken type produkt vi har. En CD settes billig, en bok ganske billig, men en stor knusbar lampe er nok vanskelig å sende. Men de er veldig flinke å pakke, det vil jo si det er sjelden du får skader i frakten. Men i går så kjøpte jeg teppe på nett, en sånn kjøkkenteppe som var rullet inn, i en pappkartong, greit nok, men så har du enorme mengder plast rundt dette her plastteppet. Så jeg tenker på at hvis du kjøper sånn bobleplast på nett, så kommer det sikkert innpakket i bobleplast for sikkerhets skyld. Så jeg tenkte da, det er en eller annen fått beskjed, pakk alle varene ned i kartongpassens dørskartong, legg på bobleplast, for å pakke teppet inn i bobleplast, det var liksom litt unødvendig da, det var smør på flesk. Du kan sende rett fra lager, og du kan også sende rett fra produsent. Men problemet med det er at hvis jeg bestiller det og det og det, og det er tre forskjellige produsenter, så kan jeg regne med å få tre forskjellige pakker. Da begynner logistikken å bli relativt komplisert. Sånn. Så det er veldig få som gjør det. De fleste har et lager, så alt går gjennom. Enten det er Stormberg, eller Sport 1-kjeden, eller bokhandlerkjeder eller MPX, så har de sentrale lager. Reverserbar logistikk, hva er det for noe? Jo, det hvis kunden ikke var produktet skal returnere det. Og det er klart at hvis du har et lager, så er det greit å returnere det til lager der du fikk pakken fra. Men hvis du har sendt fra tre forskjellige produsenter, så får du et stort problem. Så det har vist seg at hvis du er hvis dette er oss som bor her i dette huset, og vi bestiller på en nettside her, og de sender fra forskjellige fabrikker, så får du et problem. Spesielt med den reverserbare logistikken.
Så de aller, aller fleste nettbutikker har et stort lager, og så sendes det ting herfra. Så den sendes ikke, de sender dit, og de sender dit. Du kan si at dette er en unødvendig kostnad, men koordineringen av å sende rett fra fabrikken, du kunne tenke deg at det som skjedde før var at nettbutikken ga beskjed hit, hør her, han her skal dette produktet, han her skal dette produktet. Du sparer da et lager, men du får en enorm komplekst, spesielt hvis han finner på å sende tilbake igjen. Han sender kanskje tilbake hit, men hvis de ikke har lager, så har de et kjempeproblem. Så det viste seg at i og med at de har disse returrettene, så har du et problem. Så har du landegrenser, og ikke minst tollbarrierer. Det er at nå går det en debatt. Regjeringen ønsker å heve fribeløpet til 500 kroner fra 200. Altså at du var 200 uten frakt, nå blir det 500 med frakt. Men det er nesten en dobling da. Og norske butikker er kritiske, for de regner med at de kommer til å tape ganske mye salg. Og det er klart at det høres litt rart ut at hvis du kjøper fra Sverige, så er det momsfritt. Kjøper du fra Norge, så er det moms. Jeg tror regjeringen går feil vei. Eneste fornuftige her, det er å heve tollgrensen. Det er greit, for det er ofte bare småpenger. Det er bare noen få produkter det er toll på. Så den skal de heve, det er en god idé. Men når det gjelder moms, så er det mye bedre å inngå systemer, slik at hvis jeg kjøper fra en svensk nettbutikk eller en tysk nettbutikk, så kan de betale inn momsen for varen på forhånd, og så får de da automatisk fra de norske tollmyndighetene en kode som de klistrer på pakken, en strekkode, og da går pakken tvers gjennom uten noe videre gebyr og behandling. Så det er kanskje en god løsning at de utenlandske nettbutikkene betaler momsen. Altså du må betale momsen, men de sender den til tollvesenet, og så får de en kode tilbake. Det går jo selvfølgelig automatisk hele greia. Det de må gjøre da, er at de må ha forskjellige satser. Hvis en kunde i Norge, så blir det 25%, hvis det er Sverige, blir det 2%, og så videre. Men det er håndterbart. Amazon har gjort det alltid, og det funker fint. Men i dag, så er landegrenser et problem, men EU forsøker selvfølgelig å få det her til å virke bedre enn i dag. Og ideen er å trekke inn moms direkte. Bedre enn å frigi moms. Jeg forstår at butikken er bekymret. Man kan si vel 500 kroner, hva er det, men det er veldig mange kjøp. Jeg tror Stormberg sa at 60% av deres handler er under 500 kroner. Så det er ikke helt ubetydelig beløp på 500 kroner. Så det som du kan risikere er at norske nettbutikker må flytte til Sverige for at vi skal kunne få det momsfritt. Nå går det sannsynligvis ikke gjennom i Stortinget der. Og det er kanskje rett. Så i stedet for å ta vekk momsen, så det er kanskje en god idé å heller effektivisere behandlingen av toll og moms. Den kan automatiseres langt på vei. Service ved internettkjøp, om vi sender inn produkter vi angrer eller om det er feil. Når jeg kjøper mobiltelefoner, så har det ofte skjedd noe feil. Du sender det inn, du klager, så får du en pakkelapp, putter på en konvolutt, sender inn, så går det en knapp uke, du har produktet tilbake igjen. I Norge er det veldig streng forbrukerlovgivning, så du har frist på en uke. Det er ganske lite egentlig. Det er mer postforsendelse. Så de må sende den mobiltelefonen med A-post. De må håndtere med en gang den kommer og sende den tilbake igjen. Og der føler jeg at en uke vel, det er omtrent det det tar i en fysisk butikk, kanskje mer der, for de må også sende den inn. Det er jo ingen som sitter på bakrommet bort på Elkjøp og fikser mobiltelefoner. Så det er også en sentral innsending. Så da må du gå til butikken med produkten, de må ta imot den, de må sende den inn, du må gå og hente den igjen, da kan du ikke gjøre det på nett. Men så kjøpte jeg en sånn 48-tom TV, og så tenker jeg, hvorfor kjøpte jeg den på nett? Den var 2000 kroner billigere enn i nettet i butikken der borte. Og jeg tenker, hva skjer hvis det er feil på den? Så tenker jeg, jeg håper det ikke er feil på den. Så fordi at en så stor TV trenger egentlig spesialpakke for å bli sendt. Men der har du også ordninger, at du får beskjed at når vi har en avtale med de og de TV-service i Molde, så du kan gå med TV-en dit og så fikser de den for deg. Så det er også muligheter da. Men jeg tror det poenget her er riktig. De fleste internettbutikker innser at dette er vår svake side, og så jobber de veldig godt med å få den til å fungere, og den fungerer rimelig bra. Men det er selvfølgelig litt tungt hvis det er store produkter som må sendes inn.
Hvor stor del av salg over internett i dag i vestlige land? Det er litt opp fra det her. 15%. Så det steget noe, men det er veldig mye flybilletter og helt symbolske produkter. Men det er jo stigende. Ja, i boken står det sånn tiltak for å binde kunden i den fysiske verden. Vel, en måte å gjøre det på, det er å spesialisere. Du kan ha andre produktspektere enn dine konkurrenter, slik at to butikker ikke ser helt like ut. Sånn, noen har eurosko og andre typer sko. Forskjellige servicenivå. Helt fra at du må gjøre ting selv til du får personlig service. Forskjellige layout på butikkene. Så hvis du først er kjent i en butikk, så er det en fordel for deg å gå og handle der. Det er litt sånn på internett også. Egne betalingskort kommer litt i Norge. Sant? Norwegian-kort og SAS-kort og Trump-kort og sånne ting. Coop-kort. Så du får en del bonus hvis du handler i butikken. Samle kundedata, det er mye lettere på nett enn i en fysisk butikk. Men det gjør man mye. Også mye behov bruker salg og kuponger. Kuponger var veldig vanlig i USA. Sant? Du fikk reklamen og klippet dem ut og gikk og leverte dem. Det er sikkert forferdelig kostbart å håndtere, men det er bare for å få kunden til butikken. På nett, kanskje tøffere i den fysiske verden, men ikke helt sikkert. I den fysiske verden i stort kjøpesenter så er du i en skobutikk, men det er en skobutikk rett lenger borte, tre butikker bortenfor. Så det er ikke sånn at i mindre kjøpesenter så er det kanskje bare en skobutikk, men i store kjøpesenter kan det være 3-4 skobutikker. Så du har jo konkurrentene like i nærheten, og selvfølgelig har du det også på nett. På nett har du et globalt marked, i hvert fall på eBay og en del steder. Og lett for kundene å gå til en ny site, eller kanskje ikke. Hvorfor kjøper jeg bøker på Amazon? Jo, fordi at det er mye enklere å handle i en nettbutikk du er kjent. Og så husker de masse data om meg, så alle leveringsadresser, kreditkort og sånne ting, så det gjør lett å komme tilbake igjen dit. Eneste grunn til å ikke handle på Amazon er hvis jeg oppdager at de ikke har boken jeg er ute etter. Da vil jeg kanskje forsøke en konkurrent. Og da blir jeg nødt til å lære den gang konkurrenten. Så neste gang så vil det være lettere å gå til konkurrenten. Men det vet jo selvfølgelig Amazon, så de forsøker å ha et veldig bredt vareutvalg. Nettet får ikke miste kunder. Som vi sier, på nettet er kundene klikk unna, men på varehuset kan det ligge vegg i vegg, så du kan ha konkurranse overalt. Og så kan du binde kundene også på nett, sånn som vi skal Amazon gjøre med god service for tilbakevendende kunder. I mange år så var det sånn på SAS at de fjernet innlogging. Det vil si at enda jeg fløy veldig ofte, så var likevel en helt ny ukjent kunde for SAS sitt bestillingssystem hver gang han skulle bestille. Det er ingen god idé. Sånn. Når jeg handler i fiskebutikken, så sier de hei, for de vet hvem jeg er, for jeg har vært der veldig ofte. Og sånn må det være på nett også. Du må huske kundene dine. Du må huske at de har vært der før, og du må da hjelpe dem ved hjelp av cookies og andre ting, så de fort identifiserer seg selv. Og der kan du også sette opp preferanser. Så hvis du har noen som kjøper den typen bøker, så presenterer du de på nettsiden først og fremst når kunden kommer. Så du kan tilpasse nettsiden til hver enkelt kunde. Så han som er interessert i musikk, han får masse reklame for musikk, han som er interessert i bøker for reklame for bøker, og så videre. Og det kan du gjøre ved hjelp av cookies. Hva er fordelen med nettet? Hva er fordelen med en fysisk butikk? Vel, lokasjon er veldig viktig for en fysisk butikk. Er du i det kjøpesenter der det er mange folk, så er det lettere å selge enn om du er i det kjøpesenter der det er lite folk. Vi skal finne butikken. Det skal vi gjøre på nett. Det kan vi gjøre med søking. Men det er ikke sikkert vi har et navn på butikken. Kanskje må vi bare nevne produktet, og så håpe at Google og andre hjelper oss å finne butikken. Og klart at her bruker nettbutikkene penger på annonser på Google for at vi ut fra et produktsøk komme frem til deres butikk. I den fysiske verden så må vi ha en adresse, men igjen, hvis butikken ligger i det store kjøpesenteret, så er det kanskje lett å finne. Tilgjengelighet, og der ser vi at det er jo litt problemet med småbutikker i sentrum og byer. De er tilgjengelige, men for folk som går til fots.
og kanskje ikke like tilgjengelig for folk som kjører bil. Og da gjelder det kanskje å selge produkter der det ikke er så veldig viktig å kunne kjøre bil opp til døren. Men jeg tipper at skal du selge kjøleskap, så er det lettere å selge det fra et stort senter, der det er masse parkeringsplasser, enn å selge de fra sentrum av byen, der det ikke er parkeringsplasser. Produktpresentasjon, vel, i butikken kan du sette de frem i lokalet, og dagligvarerbutikken gjør det i veldig stor grad, sant? Og det er deres fortjeneste at de får deg til å kjøpe ting som de har høy avanse på, som du kanskje ikke trengte. Så derfor er selvfølgelig melk og brød og sånne ting innerst i butikken. Og så kan de lage flotte prestasjoner av grønnsaker for å få deg til å bli interessert og kjøpe dem. På nett er det selvfølgelig annonser hele veien gjennom, som er systemet. Søking er viktig, og det er ofte et veldig svagt punkt. Du søker på Google, og så får du beskjed, jo, Lefdal har denne her mobiltelefonen. Og så klikker du på Lefdal, og så må du gjøre søket på nytt igjen, med den spesifikke mobiltelefonen, og så finner du den kanskje ikke. Og så blir du litt sur, for du har gått masse skritt uten å få noe igjen for det. Så her bør jo Google fikse sine algoritmer, og det er helt klart at når Google sender det videre til en butikk, og Google forteller den butikken at han her, han har søkt på mobiltelefonen Samsung sånn og sånn, da bør den butikken automatisk gjøre et søk på Samsung sånn og sånn, og vise. Og selvfølgelig, hvis han ikke har den modellen, så burde Google vite om det, så de ikke la frem annonsen under den. Men annonsen er ofte ikke på merkenavn, det er bare på ordet mobiltelefon. Så veldig ofte når du bruker Google, så kommer du til sånne dead ends, der du ikke får noe videre. Betaling, vel, i butikken bruker du kortet ditt i kassen, og på nett bruker du kortet i et grensesnitt. Og det er vel noe enklere å betale i kassen, der du har en betjent person til å hjelpe deg, enn det på nett. Forsendelse slipper du i den fysiske butikken, for det ordner du som kunde selv, og det er en stor betaling for den fysiske butikken. Altså, tenk på at nå har Jo Nesbø skrevet en ny bok, og så er det 200 kunder i Molde som bestiller den på nett. Da må Gyldendal selge 200 bøker fra Oslo i 200 pakker til 200 adresser i Molde. Men sier at Dals bokhandel selger 500 bøker av Jo Nesbø, da blir det en stor palle som kommer med de bøkene, kjøres inn til Dals bokhandel, og så kommer kunden og henter bøkene selv. Så det siste er selvfølgelig mye mer effektivt. Så der ligger besparelsen på den fysiske butikken. Men så er det ulempen med vareutvalg. Dal kan ikke ha alle bøker, men det kan Amazon ha. Forsinkelser, vi må vente på produkter. Men de er veldig flinke at du kan treise, de er flinke med å gi beskjed at noe er sendt. Det tror jeg beroliger kunden. Du lurer på hvor ble det av det bestilt? Jo, du fikk nettopp beskjed at vi er ferdig med å pakke det. Sant? Og nå blir det levert på posten i våren, så kommer det her om 3 dager. Kundeprofil. Det er lett å bygge opp på nett, men mange gjør det ikke. Det forbauser meg litt. Hvis det ikke er noen regler om persondata, men det betyr ikke at du ikke har lov å registrere persondata. Alle gjør det. Schibsted gjør det. Aftenposten gjør det. VG gjør det. Absolutt alle. Amazon, Facebook. For det er jo de kundedataene som begynner å bli viktig. Google gjør det for å profilere annonser. Det gjør VG også. De vet hva du kjøper, og derfor får du masse annonser mot det produktet du har vært ute etter. Og det er ganske åpenlyst. Altså jeg bare søkte på Rondane Høyfjellshotell, skulle ut på, vi skulle overnatte der, vi skulle på tur i Rondane, det blir aldri noe av. Og for det av, så uansett hvor jeg var ute i verden, på uansett hva som nettside var, så kom det reklame for Rondane Høyfjellshotell. Og det er fordi at da forsøker Google å plassere, og de andre, å plassere reklamen slik at jeg klikker. For klikker jeg, får de penger. Kundelojalitet, ja, det har vi på nett, og jeg tror at kundelojaliteten er like sterk på nett som i en fysisk butikk. Det er klart, nå er jo ordet lojalitet som vi diskuterer i boken litt diskutabelt. Hvis du bor i en bygd der det er en dagligvarerbutikk, er du lojal til dagligvarerbutikken? Vel, egentlig ikke, for det er den eneste butikken du har. Sant? Og er du lojal til din nærmeste bokhandel, din nærmeste skobutikk? Nei, du kan si vel, du er handlet der fordi det er convenient, det er den nærmeste butikken. Men jeg ser at på nett kunne jeg fort gå til andre butikker, men du gidder ikke.
For når jeg skal kjøpe et eller annet elektronisk, så går jeg på MPX, og så står det 12.314 kroner der, så tenker jeg, ja, ja, det er sikkert det koster. Og så gjør du et prissøk, tenker du, nei, det var litt dyrt, så gjør du et prissøk, så finner du ut at det koster samme prisen på komplett, som selvfølgelig er samme selskap som MPX, og så går du videre til andre, og så finner du ut at du sparer 100 kroner med å kjøpe det her, men de er 100 kroner mer i frakt, sant? Og så ender du opp med omtrent samme pris. Og det er vel det de satser på, at du ikke gidder helt. Så kan du bruke sånne webcrawlere, hardware.no og hva de heter. Og det er både det også, men de får ikke alltid med seg disse betingelsene, frakt, leveringskostnader, administrasjonsgebyr, kreditkortgebyr, alle tingene. Så skal du sammenligne prisen på en SAS-billett og Norwegian-billett, så er ikke det helt enkelt. Du må nesten kjøre bestillingen helt frem til du skal trykke bestill på Norwegian. SAS er det litt lettere, for der får du den upfront-prisen med en gang. Men på Norwegian så kan det hende, sant, skal du herfra til Bodø, sant, så får du, ok, billettprisen, det er en ting, men så får du, hvis du skal velge seteplass, så er det 50 kroner ekstra. Og det er på hver legg, så det blir 100 kroner herfra til Bodø, og så 200 kroner når du skal tilbake igjen også. Skal du ha bagasje, det blir også 200 kroner. Skal du betale med kreditkort, det blir 100 kroner til. Så det er klart at det baller på seg. Så derfor blir det nesten nødt til å kjøre det helt frem til siste slutt. Og sånn må du til viss grad gjøre på nettbutikken også, for å få med deg frakt og alle omkostninger. Og det er ofte veldig stor forskjell. Denne TV-en jeg kjøpte var en svær sak. En butikk skulle ha 1500 kroner i frakt, en annen butikk skulle ha 50 kroner i frakt. Jeg synes 1500 kroner var dyrt, selv om TV er mer stor. Jeg synes 150 kroner var veldig billig. Så egentlig skal du sammenligne, så må ikke du bare se på prisen. Du må kjøre helt frem til du trykker, rett før du trykker bestill. Så må du ha begge nettsidene oppe, eller alle fem, så må du finne ut hva som er billigst. Men det er klart at skal du gjøre det her med mange butikker, så er det en stor jobb. Og hvis du sier at du, jeg synes jeg skal ha minst 500 kroner timen på å sitte der og tulle, så ikke det så lønner seg å lete så veldig lenge før du har tapt på det her. Jeg har definert tre faktorer som er med på å vurdere netthandel. Og tanken er, nå skal vi kjøpe et produkt fra en nettbutikk. Det ene er likheten mellom objekter av samme produkt. Industriell produksjon har som idé at alle produktene skal være like. Det er ikke slik at det kamera der og det kamera der fra samme produktserie har forskjellige egenskaper. I gamle dager snakket vi om mandagsbiler, sant? Biler som var produsert på mandag når folk var fyllesjuke etter helgen og trøtt og skrudde ikke helt sammen alle skruene. Men i dag er det roboter som skrur sammen skruene og sveiser bilene. Og så har de også mye strengere kvalitetskontroll. Så det finnes ikke lenger mandagsbiler. Det begrepet tror jeg falt ut av terminologien. Så en bil, der er det stor likhet mellom objekter av samme produkt. Hvor er det ulikhet? Vel, bananer og tomater i butikken. Så hvis du skal ha dagligvarerbutikk og bestille på nett, så må du ha stole på at den butikken har kvalitetskrav som ligner på dine. Så ikke du får svarte bananer og råtne tomater. Du får ikke råtne tomater, men kanskje litt for bløte tomater i forhold til det du skal bruke det til. Så da kan du tenke deg, da er det en fordel å være i butikken og så ta den tomaten, og ikke de bananene der, men de som ligger der borte. Den muligheten mister du på nett. Fysisk faktor. Sko, typisk høy fysisk faktor. Du vil gjerne prøve de på deg før du kjøper de. Og det, jeg tror ikke det er noen som går inn i en skobutikk og sier jeg skal ha de skoene der og kjøpe de og gå ut uten å prøve de på deg. Det eneste gang du kan gjøre det, det er hvis du har hatt samme type sko før. I samme nummer så tenker du, yes, de der størrelse 43, de skoene der, de gamle slits, de må ha de nye, eller nå har de brune, de har sorte fra før, så greit nok. Men det man gjør i skobutikker er å sette seg ned og prøve på sko. Og det gjør man også i klesbutikker, man prøver på klær. Så der kan du si at klær, så har de fysiske butikken en kjempestor fordel. Unntatt som sagt, der du vet hva du skal ha. Hvis du vet hva slags størrelse du bruker, og på en del tøy, sånn som allværsjakker og sånne ting, så er det kanskje nok å se medium. Men det er selvfølgelig en fordel å ha en på i butikken. Jeg går ikke på plate og kjøper en jakke til 4000, uten å ta den på meg og sjekke lommer og se om alt fungerer før jeg kjøper den. Så det er for en del produkter så har vi fysisk faktor. For andre produkter, en datamaskin for eksempel, nei, den trenger ikke du å se på, du løfter den opp. Og, nei,
det er litt uinteressant. Den går på spekk. Spesifikasjoner, sånn. Hvor mye memory har han, hvor mye disk har han, sånn, og så videre. En laptop er kanskje litt mer ønskelig å prøve. Så vi vil prøve tastaturet, sant? Noen tastaturer er bedre enn andre tastatur. Før var skjermene forskjellige, nå er det stort sett det samme. Det blir standardisert. Og jo mer standardisert ting er, jo lettere er det å kjøpe på nett. Og så ved leveringsfaktor, så er kostnadene ved levering, eventuelt også retur. Og så har du opp en del eksempler. Musikk på CD, ingen kopivariasjon. Du regner med at produksjonen er så god at alle CD'ene er like bra. Fysisk faktor, nei. Jo, selvfølgelig i platebutikken, hvis det var en platebutikk, så kunne du se litt på cover og sånne ting. Men det kan du også vise på nett. Og leveringsfaktoren er lav, fordi det er billig å putte en CD i en konvolutt. Programmere, ingen kopivariasjon, ingen fysisk faktor, ingen leveringsfaktor. Ok, du kan kjøpe den som en programvareboks med bruksanvisning og det hele, eller du kan laste den ned fra nett, da den null. Datamaskiner, en viss fysisk faktor, du kan si, oi, er den så stor? Sant? Det kan du undersere den i virkeligheten. Det får ikke den kanskje ikke plass under skrivebordet, men i praksis er det ikke sånn. Så den er lav. Kontaktlenser, selvfølgelig, du må prøve de på deg, men etter du vet at du bruker Bosch den typen, eller hva det måtte være, at de passer for deg, så har du merkenavnet, og neste gang trenger du ikke gå og kjøpe det i butikken, da kan du kjøpe det på nett. Og det er klart at der er det stort problem på de fysiske butikkene, at på nett så får du da høyere konkurranse enn det du har hos optikeren i Molde. Bøker? Nei, det er ikke noe særlig kopivariasjon. Det er en industriell produksjon. Fysisk faktor? Ja, i bokhandel vil du nok bla i en bok og se på bildekvaliteten og fotokvaliteten. Det er litt verre på nett. Og de har en viss kostnad å sende på grunn av tyngden. Ok, bildeler. Ingen kopivariasjon i praksis. Liten fysisk faktor. For det går ofte på spekk. Du kjøper de på spekk. Det koster litt å sende de. De kan være tunge, men de er dyre. Så frakt utgjør bare en liten del av prisen. Klær og sko. Her kan du få en mulig kopivariasjon. Høy fysisk faktor, du vil gjerne prøve det på deg, og en middels leveringsfaktor. Blomster. En bukett rosa er ikke like en annen bukett rosa, selv om de er røde. Fysisk faktor, du vil gjerne se de, og kan også være ganske kostbart å sende. Og så møbler og så videre. Dagligvarer, industriprodukter. Tomatbokser, ingen kopivariasjon. Du vet hva en boks er for noe, men det er dyrt å sende fordi det er en vektproblem her i forhold til prisen. Sånn, hvis du skulle sende en sånn i posten, en sånn tomatboks til 6 kroner, så vil det koste kanskje 30 kroner å sende. Naturlige produkter, bananer, epler og så videre. Høy kopivariasjon, noen bananer er svarte, andre ser fine ut. Fysisk faktor, du vil gjerne prøve de å være der og kjøpe de, velge de selv. Og stor kostnad. Ok, vi kan bruke det her. Musikk som CD er greit for nettbutikk, men vi selvfølgelig blir erstattet av streaming og nedlastning, der du gjør alt elektronisk. Bildeler egner seg flott for nett. Hvorfor det? Det går mye på spesifikasjon. Bildekk sendes på nett. Hvorfor det? Jo, fordi at den lokale bilforhandleren, dekkforhandleren, har ofte høy avanse. Så du kan få de billige på nett, og dekk koster jo litt, sant? Skal du ha, koster kanskje 4000 kroner for 4 dekk til en bil, 1000 kroner stykke. Og frakten er ikke så dyr når du selger med Bring og med fraktleverandører. Men hva gjør du når du får 4 bildekk og henter det på Bring? Nei, de sender ikke til deg, de sender til et verksted som avtaler med den nettverksdekkforhandleren. Så dekkene går dit, og så leverer du inn bil der, og så setter de dekkene på dine hjulkapsler, dine felger. Det gjør de. Så det er en deal med hele greia. Du kjøper dekk derfra, sendes til forhandleren, den dekkbutikken, du går med bilen dit. Så da har de funnet en løsning på et problem. For skulle de sende dekkene hjem til deg, så ville det ikke vært noe særlig god idé. Datastyr, veldig egnet på nett. Hvorfor det? Høy pris,
selges på spesifikasjoner, og frakten blir lav i forhold til prisen på utstyret. Sko. De selger sko på nett, men det er noe mer tvilsomt. Du vil gjerne prøve de på deg. Kjøleskap, komfyr, kan vi selge det på nett? Ja, men det er ofte gjerne sånn at du bestiller på nett og henter det på Leftdal, eller Leftdal kjører det hjem til deg. Det må jo en frakt til uansett. Men stort sett så skjer det her i samarbeid med en eller annen lokal forhandler. Blomster. Kan du sende kjøpe blomster på nett? Yes, det er stort salg av blomster på nett. Det var det lenge før nettet kom. Hvorfor det? Jo, fordi din gamle mor i Kristiansand fyller 80 år, og nå skal du kjøpe blomster til hun. Og da har du selvfølgelig muligheten til å kjøpe blomster og dra til Kristiansand og si gratulerer med dagen. Men du kan også da ringe blomsterbutikk i Kristiansand, og så ber de sende blomster. Og så sier de, jo da, men vi har en veldig fin bukett med XXYZ sånn, et navn du aldri har hørt noe om. Og så spør du, har de rosa? Jo, de har rosa. Men hvis du skulle gjøre det samme på nett, så har du fordel at du kan se video eller bilder av de blomstene som du kjøper. Men noen butikker har jo bilder av bukettene, så du bare klikker på den buketten. Så det er en fordel, så slipper du kunne navnet på de der vanskelige blomstene. Og i tillegg så kan du oppgi adresser på nett som er mye bedre enn oppgi på telefon. På telefon blir det lett feil, på nett blir det helt riktig. Og så kan du betale på nett så de slipper sånn regning med fakturagebyr. Så blomster er helt ideelt for nett. Ikke hvis du skal gå og kjøpe blomster til deg selv, men du skal kjøpe blomster til folk som bor andre steder. Så da fungerer nettet. Så blomstersalg på nett, det finnes, og en viss omsetning. Nettaksjoner. Stor gjennomslagskraft på nett. eBay gikk foran, og mange det kom til. Veldig sånn USA-rettet. Amerikanerne er hele tiden ute etter å gjøre sånne dealer. Det er veldig viktig for en amerikaner. Jeg tror nordmenn stort sett gir blaffen. Men i USA har de hatt garasjesalg i alle år. Altså når de flytter mye, så selger du veldig mye av det du har akkumulert i de siste årene. Putter du ut i garasjen, så har du selger du for en billig penge. Det er det hele tiden i USA. De drar rundt omkring på auksjoner og kjøper all verdens rare ting. Så det er veldig mye sånn business, sånn auksjon, der vanlige folk er etter med kjøp og salg. Og selvfølgelig, mye av det er flyttet til nettet. Jeg vet ikke om auksjoner har fått noe særlig. Det er litt grann i Norge, men det er ikke samme. Og nå er det veldig mye sånn auksjonering av nye ting. Og da, sånn, vi har bare 5000 sånn limited edition av dette produktet her, som selges på nett til en annen pris. Og så kan du by på det der produktet, det nye produktet. Men det er litt sånn amerikansk, så det er ikke sikkert at de får samme gjennomslagkraft her som i USA. Hva er fordelen med auksjoner på nettet? Ja, jeg gir svaret her. Det er automatisk løsning, så selger vi prosessen om å by kan håndteres automatisk. Du kan presentere objekter med bilder, film og så videre, tekst. Ulempen du kan ikke ta og føle på, transport er et problem. Men hvis det er tunge ting, så deltar du kanskje bare auksjoner som gjelder produkter fra din by. Du kan jo begrense utvalget til å se på ting som er i Molde, for eksempel. Du må stole på selger, og siden det er et problem, så gjør jo eBay og andre veldig mye for å godkjenne selgere. Og det er også en mulighet at du betaler pengene inn til den nettbutikken. Og når du har fått varen, og du er fornøyd, så går pengene til selgeren. Slik at på en måte du har en slags delay, inntil du har fått produktet. Men stort sett er det merken at jeg selger ting på nett. Herregud, du stoler jo på folk. Og det er ofte små summer, sånn 500 kroner, 200 kroner. Det er veldig få som vil gjøre seg til kriminell for så små penger da. Og ofte så ser jeg at folk betaler lenge før jeg, altså jeg sier fint, jeg sender det i morgen, så legger jeg med, så her sender jeg en sms med gironummeret mitt. Ofte får jeg pengene med en gang, sånn nesten før jeg har vært på postkontoret med varen. Så folk stoler på hverandre i Norge, så det går veldig fint. Men de bruker veldig mye sånn review-system, sånn på eBay. Hvis du er misfornøyd med en selger, så kan du si at han her leverer ikke. Og da får han dårlig rating. Det betyr at ingen vil kjøpe hos han. Så de er nødt til å levere.
I tillegg har vi alltid den fordelen at vi betaler med kreditkort, og hvis du ikke får produktet, da får du pengene tilbake fra kreditkortselskapet. Så kreditkort på nett er veldig trygt. Før så var det mye sånn, men det er stadig sånne advarsler, sånn. Nå er det masse advarsler om Facebook og Google, men det var det sånn, ikke bruk kreditkort på nett. Hvordan i hulet skal man handle på nett uten kreditkort? Og så går jeg inn og tenker, det her var tilbake i 1991 eller noe sånt. Og så går jeg inn på Visa og står det, hvis du har det minste problem med bruk av kortet på nett, så er det Visa ansvarlig. Vi dekker opp. Hvorfor sier de det? Jo, for de er selvfølgelig veldig interessert i det gebyret de tar for hver transaksjon, så de vil at du skal bruke kortet ditt. Men Visa, Mastercard, alle sammen sa, vi tar ansvar. Får ikke du produktet, får du pengene tilbake for oss. Og av et enormt transaksjonsvolum, så det er nesten det er veldig lite fusk. Og spesielt i Europa, og spesielt i Norge. Norge har bare sånn en tiendel av den fuskeprosenten som Visa har i mange andre land. Det er 0,002 et land. Noen promille av de totale salgssummene. Så det her går seg til og fungerer. Hvis vi ikke stoler på selger, så finnes det løsninger at du betaler pengene inn til en mellommann, altså eBay og noe sånt, som sender de videre når du har fått produktet. Men stort sett så går det her fint. Finn har vi sett på leiligheter, eiendommer, kjøretøy og så videre, automatisk system, og vært flink til å utnytte webmulighetene med bilder, PDF-dokumenter og så videre. Billig og gratis, stor suksess. Og Finn er også stor suksess i andre land, ikke minst Spania, Frankrike. De har tatt dette rubrikksalget som avisen hadde før. Så Skiftet har vært flink, og Finn har vært en stor inntektskilde til det mediekonsernet. Ja, tekstbilddokumenter, god serverkapasitet, gode responstider. Annonsepris avhenger av prisen på det du selger, fra gratis oppover. Selger du et dyrt produkt, skal Finn ha en god del. Selger du et billig produkt, så skal Finn ha ingenting. Og har klart å bli en standard for bolig, i stor grad også for bil. Det finnes konkurrenter, men Finn er liksom den største. Nye tjenester, vi kan ta de, aha, god beregning. Det her kom til i de siste årene. Hva er Uber? Jo, du kan bestille bil på nett. Altså, taxi er nå blitt fryktelig dyrt. Og så her er det på en måte organisert privattaxi, pirattaxi da. Så du bestiller bil, og det, hvorfor kunne ikke du gjøre det før når du hadde nettet, når du må ha mobil? For nå står jeg på et gategjørne et eller annet sted, og så skal jeg til flyplassen, og så går jeg inn på Uber, på appen, og så sier jeg, jeg skal til flyplassen, og de ser jo hvor jeg er. Og så får jeg beskjed om at nå kommer sånn som bil og henter meg. Det kan være en som skal til flyplassen, eller en som driver sånn pirattaxi. Det der fungerer, det fungerer veldig bra i store byer i USA. Jeg har hatt litt dårligere her, hvis det er to stykker i Norge som har, som selger, som kjører sånn Uber-bil, så er det ikke så lett at det kommer bil til Molde. Så det må jo være en viss sånn gjennomslagskraft. Og det får spare penger. Men så blir jo ulempen da at taxien sier, men du, vi betaler jo moms og skatt og ditt og datten, og de her betaler ingenting. Så de vil ha det organisert. Og til viss grad må disse tjenestene tilpasses litt det andre. Men det blir som en slags billig taxi i praksis. Men det kan jo være at den fyren som skal til kjøre deg til flyplassen skulle dit likevel. Sant? Og da kan jo du, hvis du betaler 100 kroner i stedet for 500 til taxien, så er alle veldig fornøyd, sant? Han får 100 kroner han heller ikke ville fått, med ulempene plukker deg opp. Og hva da, kan du stole på sjåføren, kan du stole på kunden, de er også sånn rating-system. I den grad, det vil jo ikke fungere til å begynne med, men etter hvert, når sjåførene begynner å få en god del rating, så vil det kanskje fungere. Så har vi Airbnb, det er egentlig det ordet kommer fra luftmadrass og bed and breakfast. Det er utleie av rom. Det kan være alt fra leiligheter til en hytte og sånne ting. Ofte veldig billig og veldig sånn lav status. Og det er masse i Norge. Så har du en hytte uten vannklosett og strøm og sånne ting, så er det stedet der du kan leie den ut.
Og så sier folk, ok, du må kanskje bruke litt tid på å finne denne hytta, men du får bo på masse rare, spesielle steder, du treffer masse folk, du bor hjemme hos folk privat, sant? Du får tips, sant? Nei, hvis du skal se på, opp på det fjellet der, så kan du gå der, eller du kan dra dit og se på utsikten. Så du kommer i kontakt med lokalbefolkningen, det var det de ofte sier på. Ulempen er selvfølgelig at det tar litt mer tid, så det er ikke akkurat egnet for travle forretningsfolk, men det var egnet for de som er på ferie og har god tid. Men der også er det en diskusjon. Hotellet sier, hør her, vi betaler romavgift, vi betaler moms, vi må betale skikkelige lønninger, sosiale utgifter, og så blir det spørsmål om skal de her også betale. Så det må nok komme et eller annet avgiftssystem der også. Så, men det er virkelig slått an fra ingenting til veldig mye. Og selvfølgelig når det var når både denne Uberen og Airbnb, når det er bittesmå tjenester som tar noen få prosent av markedet, så ingen som bryr seg. Men når du begynner med å ta 10-20-30% av markedet, så blir du konkurrent, og da bryr de andre seg. Så enkelte byer i USA, så får ikke lov å operere. Men løsningen er nok på en eller annen måte å forsøke å få inn disse avgiftene. Og det er jo via denne appen, og betalingen skjer via dette Uber-systemet, så det er ikke noe vei med å håndtere moms og andre avgifter der. Dette har jo kanskje litt mer, altså det koster jo litt å kjøre taxi, enten du kjører Uber-taxi eller Molde-taxi. Men her er det jo snakk om å utnytte ofte ledig kapasitet. Sånn. Du skal reise vekk i måned eller en uke, kan leie ut hybelen din. Sånn, og få noen inntekter som kanskje dekker det her. Så litt enklere enn det var før. Ja, så sier du kan bruke det her på utlån av verktøy og sånne ting. Ok, trenger du en motorsag, så kan du låne en motorsag. Men jeg ser fort at det blir et stort problem. Men klart, hvis du er en fattig stakker og ikke har råd til å kjøpe en motorsag, så kan du låne en og betale han 100 kroner for å få låne hans motorsag. Men vi ser jo fort at du får et problem med i hvilken stand dette produktet leveres tilbake. Så litt av ideen er sånn, den tar så godt til naboen låne trillebord, altså så gjør du det via nær. Jeg trenger en trillebord, så går du på en app, så får du beskjed at der borte i gaten denne fyr som har en trillebord som du kan få låne. Så det går vel kanskje litt som sånne tjenester mellom folk da. Ikke akkurat med så mye betaling. Men igjen, det tar jo tid. Sånn. Så i et land der folk har mye penger, så er ikke de her fullt så interessant som i et land der folk har lite penger. Så Norge er jo kanskje, altså i Norge, det her fungerer, men det er ofte salg av rom, utleier rom til utlendinger. Men da du før hadde skilt ned på veien, rom til leie, så kan du nå legge det inn på disse tjenestene. Yes, det var det. Da skal i neste time skal vi se på en spørsmål på det her forresten. Jeg prater og prater, så det er lov til et spørsmål. Altså det som er interessant, mest interessant, vi vet jo litt om nettbutikker, og det har nå stabilisert seg, vi vet hva det er for noe. Men akkurat de siste tjenestene er helt nye, så der ligger det, for det første har det kommet noen nye tjenester til, som jeg nevnte, men det er også de vi ikke har tenkt på enda. Der er det muligheter, altså, for noe interessant. Det der kapittel 48 er et lite kapittel vi bare skal scanne gjennom i full fart. Men det gjør vi 10:30.